Det begynte da George sto og prøvde en svart dress hos Alders uken før Bob Greens begravelse. Det var ikke tanken på begravelsen som hadde gjort ham urolig. Ikke det at Bob var død heller. Innerst inne hadde han alltid syntes at Bobs joviale mannfolkvitser var en smule slitsomme, og innerst inne var han lettet over at de ikke kom til å spille squash sammen mer. Dessuten var måten Bob hadde dødd på, hjerteinfarkt mens han så på rokonkurransen mellom Oxford og Cambridge på fjernsyn, merkverdig trøstende. Susan hadde kommet hjem etter et besøk hos søsteren sin og fant ham liggende på ryggen midt i rommet med den ene hånden over øynene. Han så så fredfull ut at hun til å begynne med trodde han tok seg en lur. Det hadde selvsagt vært smertefullt, men smerte kunne man hanskes med, og endorfinene ville ha gjort seg gjeldende ganske raskt, etterfulgt av denne opplevelsen av at livet raskt passerer revy for øynene på en. George hadde selv opplevd det for flere år siden da han falt ned fra en stige, knuste albuen i steinbeddet og besvimte. En opplevelse han husket som ganske behagelig. Utsikten fra Tamer Bridge i Plymouth hadde stått sentralt av en eller annen grunn. Det samme gjaldt antagelig også tunnelen av sterkt lys i det synet svant, tatt i betraktning hvor mange det var som hørte englene rope seg hjem og våknet med en turnuskandidat med defibrillator stående over seg. Deretter, ingenting. Slutt. Det var selvfølgelig altfor tidlig, Bob var 61. Og det kom ikke til å bli rett for Susan og guttene, selv om Susan blomstret opp nå som hun fikk lov å fullføre sine egne setninger. Men alt i alt virket det som en god måte å vandre på. Nei, det var flekken som hadde brakt ham ut av fatning. Han hadde tatt av seg buksene og var i ferd med å ta på seg dressbenklærne da han la merke til en liten, oval flekk på hoften. Den var mørkere enn huden omkring, og den flasset litt. Han kjente kvalmen stige og måtte tvinge tilbake litt oppkast som dukket opp i svelget. Kreft. Han hadde ikke opplevd noe lignende siden John Sinefskis fireball hadde kantret flere år tidligere, og han var blitt sittende fast under vann, med ankelen viklet inn i en taukveil. Men det hadde bare vart i toppen 3 eller 4 sekunder, og denne gangen var det ingen som kunne hjelpe ham å rette opp båten igjen. Han ville bli nødt til å ta livet av seg.